Ja, så vi kom fram til Gaspers plass. Gasper camping. Ja, dere så jo I går vi spiste potetene. I går så sa vi at vi skulle ha poteter I dag også, men jeg må jo si at jeg stappmett ennå. For det en kjempesvære porsjon. Så jeg vet ikke helt om det kan bli. Vi jo nå svært nær den byen mange synes at det reneste paradiset, Amsterdam. Men vi har det travelt, vi kan ikke stoppe nå. Ja, som det forrige bildet viser, så ruller vi nå videre ifra... Det kan vi egentlig ikke si Amsterdam, for vi har jo ikke vært innom byen. Vi har vært på Gaspersplass og spist poteter og låget på Gasper camping. Så... Byen Amsterdam jo veldig kjekk I den, for de som aldri har vært der før. Men har vært der svært mange ganger. Så på grunn av forsinkelser med bil og det hele, og diverse andre årsaker også, egentlig, så prioriterer vi ikke å dra inn til byen. Se på dette flotte reisesystemet de har blitt ferdige med når man sider. Men jeg sikker på at I rushtrafikken der fullstendig kort her også. Men det ser bra ut, må du si det. Jeg håper at det ikke blir for mye køkjøring I dag, da. Det vi kaller for en GPS-tur. GPS-en insisterte på at vi skulle svinge motorveien og komme oss ut på denne mye, mye raskere veien. Så vi har prøvd det. Jaja. Vi får se ting vi ikke får se fra motorveien, for det ikke så mye fint å se der. Så her. Ja, det I hvert fall ikke forteste vei dette her, for det kan det jo ikke være, ikke på noen måte. Men så nå kommer vi ut til sjøen her, og se så fint. GPS-en hadde stått på «Vis oss den vakreste veien», så kunne jeg forstått veivalget. Og dette rett og slett en typisk GPS-tur. Residence. Nei, ja. Må jo se. De bor ganske fint her med utsikt til hav og sånt. Vei med 30 kilometers grense. Tursti langs vattnet her, og om det hav, det kan godt være at det inni her, det vel det det Brakkvatten, kanskje? Ikke noe hav I alle fall. Ikke hav I alle fall, nei. Mister vi snart utsikten til havet, så da har du ikke noe hensikt til å filme så mye mer. I hvert fall ikke på en stund. Jaja, GPS-turen vår skal være I 1,2 kilometer til. Ja, da vil jeg bare si tusen takk til GPS-en vår. Takk, GPS, for den fine, litt omveien-effekten.
For der fant vi plasser hvor det går an å campe gratis med mobil, hvis du skulle komme midt på notet for eksempel, sånn at du ikke kan komme på Gasperplass camping. Så nei, det var en kjekke GPS-tur. GPS bra. For det meste. Til sentrum av Arnheim. For de fleste kanskje mest kjent fra slaget der, og gjerne filmene Bridge to Far, som jeg aldri har sett. Jeg har sett filmen altså, men aldri den fysiske broen. Men den i hvert fall ligger i nærheten her. Vi fant oss en parkeringsplass, så nå skal vi ut og se litt på livet i Arnheim. Dette er teateret i Arnheim. Jeg vet ingenting om det, men det står på fasaden at det er det. Så derfor vet jeg jo at det er det. Jeg tenkte å få oss en kopp kaffe her, da. Man er klar å finne en av disse her berømte kaffebutikkene. Som det så mange av i Nederland. Ja, her i byen har de kjøretøy av en type vi ikke har sett i Stavanger på årevis. Trolleybusser. Det er jo litt av et sinnerikt system. Det er jo veldig miljøvennlig da. Jeg fatter ikke hvorfor det ikke er trolleybusser i Stavanger. Det var jo så kjekt å kjøre trolleybuss. Men det er mange år siden det ble demontert. Ja, nå skal vi få oss nydelig nederlandsk kaffe. Det er happy days. Happy days av Herigen. En pipe til 550 euro. Det ikke verst.
nå stilt GPS-en inn på Tisted. Og det 801 kilometer igjen der til. Og vi har jo tapt et døgn på dette her julelagerhaveriet. Godt og vel et døgn har vi tapt på det. Så det hadde jo vært forferdelig synd hvis vi ikke fikk sjansen til å ta turen innom Tisted. Men vi får se. Det ser dårlig ut som rent tidsmessig, for vi har allerede booket båtbillett, så det ikke så mye vi kan gjøre med det da, uten å tape en masse penger. Så vi skal helst nå den båten som har booket. Så vi får se hva som skjer. Jeg håper det beste, men frykter det verste. Men da går jo alltid nye tog. Man skal jo nedover om en god stund. Det igjen. Men kanskje ikke Tisted er et aktuelt målpunkt når vi kommer så langt. Vi får se.
sang fra en bobilsjåfør. Litt sånn fritt omdiktet den der gamle landeplagen fra slutten av 60-tallet. Det typisk ting på tyske motorveier, veiarbeid og saktegående trafikk. Men vi regner jo fremdeles med at vi ikke skal ha noen problemer med den båten var bukket. Det går ikke litt av fort, nei. Enda har vi et godt stykke igjen til Hamburg. Og det kø og... Ja. Og nå blir det enda verre. Enda mer, for nå skulle det ha en fil.
opp her i Hamburg. Og det allerede veldig sent, og det blir enda senere før vi kommer gjennom denne byen. Så vi har ikke mulighet til å besøke noen, jeg bare håper at vi når båten. Så her, nå det full stopp, og det enda langt igjen til Elvetunnelen, altså. Det 1,7 kilometer til Elvetunnelen. Så nei, dette tar tid. Vi ser på GPS-en her. Hastighet 1,7 kilometer i timen. Ja da. Det Hamburg. Nei, det jo bare å si at det synd at vi fikk problemer med julelaget og tapte med et døgn på det. Og ja, det ikke mer å si om det enn at det var synd. Så vi får heller se om vi kan ta noen besøk på veien nedover. Akkurat hva tid det blir, det vet vi jo ikke. Det blir jo ikke akkurat nå, det blir jo våren det da. Ja, nå løste det seg opp trafikkmessig her, og vi på vei inn i Elvetunnelen. Som jo da går på redusert kapasitet, det er to stengte løp. Men det er jo sent på kvelden, så det er vel egentlig først og fremst flettingen som har ført til at det har tatt litt tid å komme frem her. For nå ser det ut å bli greit. Men det altså, som sagt, for sent til å besøke folk i det hele tatt. Så det blir ingen stopp, hverken i Veile eller Tinsted. For en vektig god kveld, og så ser dette her på Facebook, som det samme klippet, det blir jo med i min vanlige reisebrev, videoblogg, så vil jeg anbefale alle som ser. Vi finner på Spania-bloggen, kanalen på YouTube. Ha en riktig, riktig god kveld. Flyt i trafikken, men det jo
voldsomt sent ut allerede I forhold til planlagt tid, så... Vi får bare kjøre på, så når vi båten. Kan vi håpe. Nei, vi skal jo ikke opp der, heldigvis. Heldigvis. Nei, det ser lovende ut så langt. Ja, når naturen kaller I Tyskland, så det litt kvalitet over det. Ja, du vet at vi I Tyskland når toalettene og sånn som dette. Ja, med bilder fra denne dassen så vil jeg bare ønske alle som har sett på en riktig fortsatt god dag eller kveld. Da kommer enda flere billedbrev fra denne reisen. Imagine that.